Heisan, mine kjære, søte, små VGD-lesere, og velkommen til første episode av VGD Top 5 Plays, eller Top 5 Skills, eller hva man vil kalle det. Jeg gleder meg, håper dere gleder dere, og det blir noe sant. Ja, let's jump right into it. Nummer 5 har vi Dulfi, et eller annet navn, vet ikke. Han spiller i hvert fall Team Deathmatch på jungeren, eller jungle, som noen kaller det også. Ja, det gjør han, vet du. Han bruker en AK-74U, som veldig lite brukt våpen, synes jeg. Det veldig undervurdert. Det veldig få som faktisk vet hvor bra dette våpenet Uansett, han viser i hvert fall han lager hvordan man kan spille godt og effektivt med en relativt dårlig SMG på et såpass stort map. De andre laget spawner bakhver og under, og ja, Dulfi, Sia, Liga Isha, det er her bak jeg her. Så hvis han spilte med Dulfi, så han, jeg tror han fra Sørlandet fra sted, så det fast også. Uansett, han gjør en ganske grei jobb med å holde unna her, en liten double kill der igjen, og ja, en bra spilt av Dulfi. Og med nummer 4 så kommer vår, ja, kjente og kjære Tiki Taka, eller a.k.a. Morvik-kongen, eller a.k.a. The Burgenser from Hell. Han har sagt meg at vi skal kalle han det. Altså, vi har nektet, men insisterer. Uansett, han spiller Domination på Nuketown, og du vet hva de sier, bergensere. De dominerer når det er snakk om bischer. Jeg vet ikke helt hva jeg ville gå med, jeg kommer ikke på noe særlig morsomt her, men uansett. Jeg vet ikke om dere har lyst til å prøve å telle hvor mange kills vår kjære Tiki Taka får på, jeg vet ikke hvor 30-40 sekunder det var lenge der. Men det ganske mange, oi, kvalitet. Og ja, han bruker en MP5K. Ikke sånn, ikke mitt favorittvåpen, men bergenser klarer å håndtere alle mulige våpen. Jeg kommer ikke på noen bergenser, uansett, han får en hel armekill, så går tom på armålet, han bruker pistolen sin, spiller ingen rolle, kjører på, får helikopter, tar en ankall med pistolen der, og en liten kniv på slutten da. Jaja, Tiki Taka, du er en grom gutte, og dør. Bare genser du til slutter. Nummer 3 så har vi kongen av Kim, eller Kim Kong, MTS Kim Kong, han bruker PSG-1, han skal snipe en karen her, og ok. Og la oss se hva som skjedde der. Ja, riktig. Det derfor man ikke skal bruke lekebrillen. Bra klipp. Bra klipp. Nummer 2 så kommer Delle 33-33, Delle 33, whatever. Ja, ikke sant? Det altså, er det rart denne gutten har rykte for å være VGDs beste spiller? Ja, to quick. Og for dere som var sånn, dette er faktisk før patchen, hvor da den randomen er bulleten fortsatt var intakt. Det er en fin liten 360 spin, whatever der. Ja, nummer 1 har vi Mads Manus. Jeg må bare si takk for at du reddet oss fra tyskerne under 2. verdenskrig, men uansett, hva har du holdt på med her? Har du prøvd med en sniper? Fått en noscope allerede, fått 2 noscopes, oi oi oi. Og så får han 3 nos, han tror det er 5 noscopes på rad. 4 kills, men han traff jo han ene kant 2 ganger. Ja, brukbart. Ja, i hvert fall. For alle dere som ikke har kommet med liste her, beklager. Fikk en god bidrag, men det var her var de 5 beste. Send klippene deres på VGD Top 5 Plays på melding tråden. Fortsatt å kose dere videre i jula, snart er nyttårsaften. Og fred ut, mitt navn er Earthfall, a.k.a. Erik, a.k.a. The big boy of man in the house, Jisse Hisse. Fred ut.